Hjertelig velkommen til Quizino, quizprogrammet der du kan bløffe deg til seier. Her har vi med oss fire fabelaktige gjester. Her er det jo Malene Stavrum, komiker, skuespiller og aktuell med podcasten Nei, nei, nei. Vi har med oss Adelina Ibishi, som er programleder i P3 Morgen. Hei, hei, Adelina. Hei, hei. Så har vi med oss Espen Levår, komiker og aktuell med podcasten Nisselandet. Hei, hei, hei. Og til slutt så har vi med oss Henrik Todesen, som er aktuell med absolutt ingenting. Så veldig hyggelig å ha med oss alle sammen. Hvordan er forholdet deres med poker og quizzing egentlig? Godt forhold til poker, dårlig til quizzing. Oi. Hva med deg, Adelina? Liker quiz, aldri spilt poker. Ja. At jeg liker quiz betyr ikke at jeg liker selve quiz, hvordan det fungerer. Men jeg glad i å drikke øl med venner, og så er det plutselig et ark på bordet, og så ja, blir jeg med. Så er vi alle venner i dag, ikke sant? Ja. Ja, men Henrik, har du en god pokerfjes? Jeg veldig dårlig til å lyve. Ja, så lyve. Hva? Eller bløffe, da. Er ikke det det samme? Det er det samme, ikke sant? Det er noe, ja, ja, det er noe likhetstrekk. Hva med deg, Pia? Jeg er glad i poker, ikke så glad i quiz. Men vi får se. Jeg er god til å bløffe, tror jeg. Jeg tror det. Du er en mann med mye livserfaring. Ja, mye, jeg har holdt mye skjult. Greit, folkens. La oss spille Quizino. Og slik spiller vi Quizino. Hver runde begynner med at Quizmaster Ahmed presenterer tema for runden. Ønsker deltakerne å være med, må de inn med en startsum, også kalt blind, før de får høre spørsmålet. Etter at spørsmålet er gitt, må deltakerne låse svaret sitt. Hver runde består av tre hint. Etter hvert hint kan deltakerne bestemme om de vil sjekke, det vil si å ikke øke innsatsen, satse mer, eller å kaste seg fra runden. Dersom en spiller velger å satse mer, må de andre syne. Det vil si å legge på lik sum for at de kan fortsette i spillet. Etter tre runder må spillerne som er igjen avsløre svaret sitt, og den som har rett, eller rettest, vinner potten. Når du har tapt alt du har, går du ut av spillet, og vinneren er den som sitter igjen med hele potten til slutt. Er dere klare? Nei! Marlene, aldri klar. Greit, første kategori er musikk. Så hvordan føles musikkkunnskapene hos dere? 90-tallet? Ja. God. God? Ja. Men så er det juks å jobbe i P3. Ja, det er juks. Ja, jeg vil ha det fortjent. Ja. Ja. Håper jeg. For å være med på spørsmålet, så må alle vedde 50 spenn. Okay. Kan vi vedde mer, eller? Så er det jeg er i gang. Oi, jeg kan ikke... Jeg hadde tenkt... Du må være med. Jeg blir med. Spørsmålet er... Hvem sang hitlåten La meg være ung? Jeg er jo fra den alderen jeg er. Ok, så nå har alle vedda, og nå skal jeg gi de første hintet. Det er en kvinnelig sanger. God damn! Åh! Oh. Så, Espen, lyst til å vende mer? Jeg slipper 100 til det. Oi. Oh, shit. Adelina, 100 til. Kan du, er du med Nei, på det? Nei, det... Ja, det vil jeg ikke. Nei. Så da kaster du det? Ja, jeg kaster. Ja, da kaster du det. Da må du legge kortet ut. Det er flaut. Du er jo P3. Ja, ja, i 2020. Ja, ja. Henrik, er du med? Jeg kan bli med. Nice. Marlene. Spennende. Hint nummer to. Hun er 74 akkurat nå. Hatt. Mm. Eksen din, eller? Oi, ja, det er det. Ja. Jeg går på 100 til, jeg. 100 til. Åh. Marlene, kjenner du den 100 til? Er du med på den? Jeg er ikke helt sikker. Henrik, hvordan går det der? Du tenker? Tenker litt. Du var med. Jeg er med. Du er med? Ok, jeg er med. Det er gjerne. Hint nummer tre. Korist i MGP når sangen Do Re Mi vant i 1983. Om det hjalp. Nei, det gjorde det verre. Alt gjør det verre. Alle hintene har gjort det, bortsett fra det at jeg er en kvinne, har gjort det vanskeligere enn utgangspunkt. Men ja, kan jeg si da... Du kan sjekke, ja. Da sjekker jeg. Ikke vær gæren. Ikke vær gæren. Hva betyr det? Nei, come on. Det betyr at du... 150. Ok, det er også det. Oh. Jeg kan ikke... Så jeg er ikke en som er ekte gambler her. Det jeg ikke skjønner, jeg er ganske sikker på den der, men jeg kan ikke skjønne hva hun gjorde i Melodi Grand Prix i 1983. Oi. Hun var korist i Do Re Mi, så du ikke på? Nei, da tror jeg var ute og gjorde noe annet. Ja, men da har vi faktisk kommet til det punktet der dere skal
angi svaret. Så start med deg, Espen. Wenche Myhre. Uff, hva med deg, Henrik? Wenche Myhre. Hva med Marlena? Britney Spears. Riktig svar. Jeg tror det er feil, da. Jeg tror ikke det er... Jo, det må være... Wenche Myhre! Ja da! For det kunne ikke vært Nora Brock. Jeg hadde også det, ja! Herlig! Men... Jeg blander alle de voksne. Da splitter vi, da. Gi meg en bit av den der. Men Doremi, er det Jahn Teigen? Jahn Teigen, ja. Hvordan går La meg være ung? La meg være ung. Yeah, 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 yeah. La meg være ung. Jeg føler det er juks at jeg... Fordi jeg har jo ikke norske foreldre. Nei, jeg har heller ikke noen norske foreldre. Nei, men du har lært deg... Nei, jeg er bare quizmaster. Google. Ja. Og nå er det spørsmål nummer to. Tema for spørsmål er krig. Hvordan føles det? Krig føles feil. Krig føles riktig. 50 for å være med. Henrik, Marlene, alle er med. Hvor lenge varte verdens korteste krig? Hva er en krig, da? Ja, det er et godt spørsmål. Filosofisk, da, Marlene. Alle har skrevet ned svaret. Første hint er dette skjedde i 1896. Adelina, ble du mest sikker på hintet? Ikke nødvendigvis. Mm. Jeg tror ikke det er årstallet som hjelper meg så mye. Nei. Hva med deg, Henrik? Kan jeg bare si check? Du kan sjekke, liksom. Ja. Skal du sjekke, Marlena? Ja, jeg kan sjekke. Hva med deg? Ja, jeg kan gjøre det samme. Ja, jeg sjekker, jeg også. Hint nummer to. Mye kortere enn du tror. Ja, da har jeg riktig, ja. Da har jeg riktig. Ja, Henrik, har du lyst til å begynne med? Ja. Da kan jeg... Bette, 100 da. Men du var jo med i VM, ikke det? I poker? Jo. Ja, hvor kom du da? Plass 3050. Uff, nice da. Ja. Jeg kom på 3049. Ja. Adelina, er du med på hint nummer to? Ja. Jeg har skrevet ganske kort. Ja. Jeg blir med på. Hint nummer tre. Du kan gå fra Oslo S til Frognerbadet. Oi. Kjekker, ja. Hva med deg, Marlena? Oi. 20 kroner til. Mm. Her føler jeg kan være med på, liksom. Mm. Er det når man går til Frognerbadet edru eller full? Kliss edru. Åja, da har jeg bommet. Ja. Hva med deg, Henrik? Det er jo ingenting for å, ingenting for å være med. Da må dere avsløre svarene deres. Starte med deg, Henrik. Jeg skrev 7 dager, altså. Hva med deg, Marlene? Jeg skrev 1 døgn. 3 dager. 22 minutter. Åh! Riktig svar. 38 minutter. Da vant Espen. Ja! Ja, da første ordentlige seier fra PA her borte. Hvite mann, seier igjen. Da har vi kommet til spørsmål 3. Kategorien er hav. Hav, ja. Er du god på hav? Jeg liker på en relativt dårlig på navn på hav. Mm. Hvilken hav er vi nå? Vi er på land! Vi er på land! Er på land. Ja. Men er dere med på spørsmål? Nå er vi hos deg, Marlene. Ja, 50 da. Ja. 50. 50 løk. Vi vil være med. Alle er med på den. Det er spørsmålet. Hvilken av verdenshavene er det minste? Prikk, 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 havet. Det er første hintet. Det er 4 verdenshav. Det er 4 verdenshav. Og er det 4 verdenshav? Ja. Da kan du starte å bette, Marlene. Jeg blir blyge 20. Veldig bly. Hva med deg, Adelina? Jeg blir på det. Ja. Konservativ 20. Her høyner jeg litt, altså. Ja, man kan det, ja. Ja, man kan det. 200. 200, ja. Hva med deg, Henrik? Er du med på 200 til? Nei. Du kaster deg? Ja. Da legger du frem kortet. Hva med deg, Marlene? Nei, jeg kaster meg. Nei. Jeg er med. Ja. Hint nummer to. Middelhavet hører til Atlanterhavet.
det ga noe mening. Mm. Det ga masse mening. Ja, ja. For nå er det bare mellom dere to, da. Så da starter du, Adelina. Jeg har jo ikke like mye penger som deg, da. Nei, det det folk pleier å si til meg. Hvilke folk? Så jeg kan bli liksom pushet ut. Du kan bli pushet ut, ja. Ja, det jo veldig synd, da. Men hvis du vinner, så pusher du han ut. Ok, da jeg legger på den, jeg. Åh, oh, oh, sånn er det. Jeg trenger jo ikke å bruke den. Jeg kan bare gå for tre sånne. Da kommer jeg med hint nummer tre. Det største havet er Stillehavet. Alle visste det. Men da er det med, skal du sjekke, eller skal du bette mer? Men jeg bette mer, ja. Det føles liksom mindre skummelt å gi bort alle de enn den, men jeg gir bort den, ja. Du gir bort den. Ja. Da blir jeg med på det. Nå må dere snu kortene deres. Oi, og ha de svar. Jeg svarer Nordishavet. Ja, og det svarte. Svartehavet. Riktig svar er Polhavet, men det heter også Nordishavet. Du vant! Åh, nei! Bra. Yes! Tar jeg de sånn? Ta det. Jeg tar de bare. Så drar du ut. Oi, oi, oi. Det er en god følelse. Herregud, blir ekkel med en gang. Gratulerer, Adelina. Hvordan føles det å være rikeste kvinnen på bordet? Utrolig bra! Woohoo! Jeg ble veldig gira. Ja. Tema for spørsmål er brettspill. Det elsker jeg. Da er det deg, Adelina. Så skal du være på spørsmålet? Ja! Jeg skal være med, og jeg går for sånne hvite nå. For å bryte mønstret litt. Jeg fortsetter med grønn, ja. Nei, tulla. Hei, jo. Det kalles det. Alle er med. Spørsmålet er, hvor kommer spillet Besserwisser fra? Da starter med første hint. Det er ikke fra Tyskland. Så Adelina, det er deg. Hvor mye better du? Jeg better 50 til. Bli med på 50 til. Jeg hadde ikke Tyskland. Jeg trekker meg helt. Du trekker helt igjen? Ja, du trekker meg helt og fullstendig. For du skrev Tyskland? Ja. To skrev Tyskland. Ja, ja. Fy faen oss. Er det oss igjen da? Da var det der. Det ble for dumt å prøve å brøffe det. Ja. Greit. Hint nummer to. Det veldig digg å sykle der. Er du med, mye mer med, Adina? Jeg er med på denne. Ja, det skjønte. Ja. Ja, Espen. Kaste meg. Du kaster deg? Ja, fordi jeg vet da faen om det er digg å sykle der. Jeg har aldri hørt om at folk sier, vi drar, og der er det digg å sykle. Aldri hørt. Ja, ingen som sier det. Nei, ingen som sier det. Ok, hint om det er, det er deilig å være norsk der. Jeg prøver melodien. Og da kastet jeg meg med rette. Ja. Det var veldig lette hint. Jeg tror det er Danmark. Ja. Hva hadde du svart, Adelina? Jeg har svart Tyskland. Nei, fy faen. Hun kan spille. Dette er grunnen til at jeg aldri må spille ekte. Hadde Australia. Og det er ikke kjent som sykkelby. Det er ikke å sykle der. Ja, det er nok. Er det ikke det? Jeg tror det. Ja, men det er ikke kjent som det. Nei. Men riktig svar er Danmark for en runde. Du leder gjennom med, Adelina. Ja. Spørsmål nummer fem. Tema er kaffe. Oi, nå snevrer du det inn. Jeg har akkurat kjøpt meg en ny espressomaskin. Oi. Så jeg er litt på bønner for tida. Du er størst du, Henspen Henrik. Kaffedrikkeren Marlene. Alle er med. Greit. Brasil er verdens største kaffeprodusent. Hvilke land er nest størst? Henrik og Espen, jævlig kjappe. Kaffe? Ja, kaffe. Klart du kan ha kaffe når du har en dyr kaffemaskin. Ja. Et hint er at det har vært en veldig kjent krig der. Fikk du med til... Oi! Nei. Du kaster deg. Jeg må kaste meg på den. Igjen? Marlene, er du med? Nei, de big boysene får gjøre det. Greit. To big boys er der borte. Ikke topp to. Greit, hint nummer to. Det var en kommunistisk land før. Da gjør jeg sånn. Oi. Første all-in i dette programmet. What? Hvor skal jeg blunke i kameraene? Du må blunke litt alle kamerene, hvis du vil det. Ja.
Da callte han med 300. Og hint nummer 3, han er jo all in uansett, da, men det kan du høre den her. Mm. Badminton er nasjonalsport i det landet. Jeg vet ikke om det hjalp noe særlig. Ja. Det er vel bare å vise. Ja. Ja. Ja, er det ikke det da? Show the cards! Begge har jo. Du svarte? India. Ja. Abedina, hva svarte du? Jeg svarte Kenya. Riktig svar. Er Vietnam. Vietnam. Oh! Vietnam! Ja, ja. Jeg føler vi må dra på kasino en gang. Det går jo ikke på pokerskills, det går jo på kan teite ting. Nei, men du kunne bløffe deg. Og... Ingen kunne du jo. Jeg har jo ikke råd til å bløffe her! Tema for neste spørsmål, spørsmål nummer 6, det er dyreliv. Åh, oh, det er det bare! Watch out! Watch out, folkens! Me and animals. Ikke prøv det. Hva da? Åja, alle har lagt på. Ja, man må bare telle alle pengene mine. Spørsmålet er... Hvor mange tær har en struts? Per fot. Per fot. På hver fot. Ja. På en fot. Foten. På foten. På den ene foten. På den høyre foten. På den venstre. Alle har skrevet et svar. Kult. Første hintet er... Strutser kan ikke fly. Wow. What? Fordi de har 10 tær. Smart, tenkte Marlene. Mm. Det er greit, så starter vi med Henrik faktisk. Mm, da blir det 150. Åh. Oh. Ah. En kebab. En stor kebab. Ja, 150. Jeg skal være med på en kebab, ja. Ja. Hint nummer 2. Strutsen er verdens største nålevende fugl. Ok, men da blir jeg litt usikker, så da sier jeg check. Check, ja. Marlene, hva gjør du? Check. Check. Kan du, hva skal du gjøre, Adelina? Åh. Oh. Fuck off. 300. Dette er jeg så sikker på, egentlig. Ja. Nei, bare bli med. Da må jeg trekke meg. Du trekker deg? Ja. Greit, Marlene. Hvis han kan strutsen. Ja. Siste hintet, hint nummer 3, er... De fleste fugler har 3 eller 4. Man har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det sier jo ingenting. De fleste fugler, men struts har 10 tær. Mye 600? Ja, 600. Ja, da må jeg bare gå all in da. Ja, jeg må gå all in. Åh, noen kommer til å ryke nå. Oi, oi, oi! Da må dere alle avsløre svaret. Da starter vi med deg, Marlene. 4. 3. 3. Svaret er at strutser har 2 tær. Oi! To tær? De nei, det er urettferdig. Det gjorde dere ikke i stad. Nå går det an å kvantifisere hva som er nærmest. Greit, som du har vann på 22. Det er ferdig. Marianne, du er ute av spillet. Yes, det har jeg fått med meg det. Ja, hvordan føles det? Det føles veldig dritt, urettferdig, og jeg kjenner jeg kan ikke være med på sånne her ting. Jeg blir for sint. Det blir ikke noe content av det. Så fuck off. Ha det. Yes, ha det bra, Marianne. Ha det. Nå er Marlene ute, og det er litt trist, fordi... Jeg synes ikke det er så trist. Ja, jo. Et monster er fett sånn. Neste tema er podcasting. Nå som det også har gått ut en spiller, så må vi høyne blindsa. Så nå er det faktisk 100 for å være med. Og Adina er med. Ja, det er podcast. Alle har jo podcast her, så podcast. Er du med? Ok. Grunnen til at jeg ble skuffet på Marlene Stakk er fordi spørsmålet handler om henne. Oi! Fordi hvilken plass på podtoppen ligger podcasten Nei, nei, nei med Marlene Stadrum og Martha Leivstad? Oi! Det er spørsmålet. Mm. Har dere hørt den? Ja, jeg har hørt den. Veldig morsom. Ja, veldig morsom. Første hint. Den er ikke på førsteplass i hvert fall. Hehehe. Så er det, da starter vi med Espen. Mm. Hvor mye better du nå? Han er ikke på førsteplass. Sjekker. Sjekker, Henrik. Sjekker, ja. Adelina. Åh. Den er en storspiller, monster. Mm. Kaster meg. Kaster du? Mm. Henrik, er du med? Det er all in da, i så fall. Du går på all in? Ja, for hvis jeg ikke gjør det, så er det jo ingenting igjen. Så det er sånn for meg da. 110. Hint nummer 2, det er at den er innenfor topp 100. Mm. Hint nummer 3 er at det er mest sannsynligvis favorittnummeret til noen i dette rommet. Nice. Nice. Så det er bare å vise svaret. Du kan starte med deg, Henrik. Jeg skrev 44.
Du skrev? Jeg skrev 37. Og riktig svar er en ekkel, ekkel tall. 69! Så da vant du faktisk, Henrik. Back in the game. Back in the game. Back in the game. Og neste er sport, eller? Tema fly. Er dere glad i fly? Fly? Fly, ja. Ja, fly. Ja. Jeg er glad i fly. Det er lenge siden jeg har flytt. Nei, ikke sant? Det er 100 på gangen. Vi kan være med på... Alle er med. Hvor lenge varte verdens første motoriserte flytur? Verdens første. Første hintet er Wright-brødrene gjorde det her i 1903. Det visste alle. Det er jo ikke det vi lurer på. Nei, da, men... Fløy! Ja, det er jo... 150. 150. Er du med, Adina? Nei. Du kaster deg? Ja, jeg kaster meg. Mm. Konservativt av deg. Mm. Oi. Espen er med. Det er det Battle of the Dudes. Hint nummer to er høyden varierte mellom 8 til 14 fot. Mm. Mm. Da sjekker jeg. Da sjekker jeg. Hva med deg, Espen? Fikk du astma nå? Jeg lurer på om jeg skal sjekke. Hint nummer tre. Flyet rakk å bli ødelagt. Ja. Mm. Gjorde det. Og det skal ikke så mange minutter til da. Nei. Så da er det Henrik igjen. Hvordan går det? Hvordan skal du bette? 500 til da. Oh, oh. Mm. Big balls. 3. Føler du at du har fått en glød fra forrige? Ja, glød. Ja, glød. 5. Eye of the tiger. Greit. Og så er det bare å vise svaret. Ja. 2,5 minutter. 7 minutter. Riktig svar er 12 sekunder! Åh! Oh! Wow! Nå er det skralt. Nå er det skralt. Men nå, Espen, du har jo mast om det her hele kveld. Ja! Yeah! Endelig så er tema sport! Oi, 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 oi! The big boy has arrived. Du er glad i sport. Jeg er veldig glad i sport. Men kan du noe sport? Jeg kan masse sport. Jo, jo, jo. Spørsmålet er, hvem vant fotball-VM for kvinner i 2019? Oi, hva skjer med fjeset? Da er det bare å komme med første hint, som er, det var ikke Norge. Nei, det er veldig sjeldent i Norge. Ja. Var det en gang, var det ikke? Sportmann, du kan det. Jeg kan det. Ja. Så jeg høyner. Du høyner, ja. 200. Der. 200. Og så går jeg inn med dette også. Ja. 300-400 da. 400. All in. Jeg går all in på det. Ja. Henrik. Så, hint nummer to. De spilte i finalen mot Nederland. Adelina, sier det noe som helst. Jeg er fortsatt veldig sikker i min sak, faktisk. Jeg pleier aldri å få meg fotballting, men jeg har noen venner som er interesserte, så jeg får litt drypp her og der. Så jeg slenger på gode 300-400-500. Ja, men gode venner, er det en bløff, eller? Tror du har noen venner? Ikke være med, det er jo det. Det er jo... Oi. Mm. Og Espen, du er fortsatt sikker? Jeg er sikker. Du er bombesikker. Ble enda mer sikker på hint 2. Ja, bra. Sjukt. Det landet jeg som vant, de er ganske irriterende. Mm. Ja, det stemmer det. Det er sant. Ja. Mm. Har det vært noen irriterende land? Jeg caller, ja. Oi, all in. Ja. Oi, Henrik, er du med? Jeg caller. Du caller du også? Ja, alle caller. Ja. Ja. Det er bare å vise. USA? USA. USA? USA? Ja. Riktig svar er USA! Ja. Så da var det alle får tilbake. Det ja. Ok, perfekt. Riktig tilbake snart. Tema. Kjendiser. Det digger jeg. Dere digger det? Digger kjendiser. Alle er med på kjendiser. Ja. Er det norske eller worldwide? Ja, jeg håper det er worldwide. Ja, for det håper jeg også. Jeg vet ikke om noen kjenner fra Norge. Nei, ikke heller. Det er jo venner vi, da. Nei, jeg har ikke venner. Hva heter alle barna til Kris Jenner sorter fra eldst til yngst? Åh.
Det rekker du ikke skrive så fort, Espen. Jo. Sorry, ass. Nei. Det er ikke så mange. Men det er, ja. Mm. Japp, japp, japp. Det er første hintet. Mm. Det er 6 av dem. Japp. Mm. All in fra Espen. Jeg må all in. Espen. Ja, men det er Henrik. Ja. 451. Ja. All in. Er det noen gang, ja, så er det med The Kardashians. Ja. Du har peiling. Ok. Mm. Jeg vet jo hva som blir utfallet her. Ja. Jeg kaster meg. Ja, han kaster seg. Det er bare mellom dere to. Det er bare rase igjennom. Igjen. Det er bare dere to som har spilt hele runden. Det er bra spill. Hint nummer 2. Alle, bortsett fra én, starter med K i fornavn. Yep. Hint nummer 3. Yep. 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 Hint nummer 3. Courtney er eldst. Jeg vet det. Ja. Så det er bare å vise svar. JZ. Timo, Lucia, ja, ja. Og Maritzil. Oh, hun, ja. Ja. Det er det jeg har. Alina har fasen. Courtney, ja. Kim, ja. Chloe, ja. Den uten K i navnet, ja. Rob, ja, ja. Kendall og Kylie. Ah, yeah. Da var det slutt på meg. Ja. Hallo. Du vant min også. Men nå er det... Ja. Kan, da er det slutt på meg, da. Ja, men du kan ha din avsluttende tale. Ja, jeg vil bare si at dette spillet, veldig fint spill, gratulerer med det. Og hvis jeg skal gå ut på et spørsmål, så er det vel dette jeg føler meg mest komfortabelt med å gå ut på. For det vitner jo om at de som kan dette, et ganske snevert og trist liv, må jeg bare få sagt. Det er hyggelig å ses. Hyggelig å ses. Bli kvalm. Ja. Jeg går inn i en litt sånn ny pose nå. Ja. Sånn mafia-boss. Ja, det er den jeg, kanskje. Ja. Jeg er livredd, i hvert fall. Hvordan føles det å miste Espen da? Trist. Ja, trist, ja. Det var veldig gøy å spille med han. Jo, det mener jeg. Ah, ja, okay. Jo, jeg synes det var ordentlig gøy, men det var jo også veldig deilig å slå han. Ja, det er bra. Og du er jo en mann mindre. Har du ikke noe alliert til deg? Jeg har ikke følt meg alliert med noen, egentlig. Kanskje du skulle laget allianser? Jeg vet det, jeg har glemt å spille spillet, rett og slett. Ja. Nå har du tid til å spille, for nå er neste tema NRK. Oi! NRK? Ja. Hvor mye er det for å være med nå, da? Siden, det er 200. 200. Mm. Hvor mange episoder er det av Radioresepsjonen? Første hint, det er... De var aktive mellom 2006... til 2020. Det blir 2 ekstra. Det er 600, nei, nei 900. Ja, da blir det alt, da. All in på NRK-spørsmålet. Ja. Hint nummer 2. Det er mindre enn 2000 episoder. Greit. Ja. Mm. Er dere fans av Radioresepsjonen? For gammel til å være fan av ting. Mm. Men ja, jeg er fan. Ja. Jeg er fan, ja. Og du er fan? Hørt en del på de opp igjennom, og kan høre igjen sånne gamle episoder, og det er morsomt. Men hint nummer 3. Legger du sammen alle sifferne, så får du 19. Ok. Så hvis det plusser sammen. Da har jeg ikke helt eksakt riktig, i hvert fall. Nei, jeg tror ikke jeg har eksakt riktig heller. Nei, det er bare å flippe kortet. Jeg kan regne sammen mitt. Ja. 3. Hvorfor jeg skrev 3000 episoder? Jeg skrev 1500. Ja. Mm. Riktig svar, 784. Så. Oi, er det bare det? Det er mye, da. Er det bare det? Ja, du er på radioen every day. Så ja, du, men det er... Men da vant du hele podden. Wow! Du kan si din ha det bra til kamera 1 i kamera. Tusen takk for meg. Ha det bra. Ja. Takk for spillet. Takk for spillet. Ja. Det var bra, bra spilt. Ja, det var... Nei, men da vant du, Adelina. Ja! Wow! Alle pengene. Hva skal du med alle pengene? Ja, hva skal jeg med de da? Jeg skal jo... Ja, jeg skulle lukte på de og ta bilder med de. Ja, ja, nice. Først fylle opp badekar med de. Ja, ja. Du kan holde oppe ved siden av øret ditt, som noen rappere gjør. Sånn, ja. Sånn, sånn stack, sånn. Ja, så nei, jeg skal finne en måte å bruke disse pengene på, jeg. Ja, ikke sant. Da er jo episoden ferdig. Takk for at dere så på. Si i kommentarfeltet hvem andre vi skal være med her på Quizino. Takk for dere, og ha det bra!